Ja, da vi her med dansken. Hvordan det her for dere? Det kjempebra! Ja, det bra! Ja, vi lurer på, hvorfor valgte du å være jury her i Nordland på UKM i dag? Det var fordi jeg var her i fjor, og i fjor så var jeg her fordi jeg synes det så kult med ungdommer som vil stå på en scene og uttrykke seg, for der har jeg vært selv en gang, og hvis jeg kan bidra til at de får realisert drømmene sine på en eller annen måte, inspirere eller hjelpe til, så jeg med. Og i fjor så fikk jeg oppleve noe som var helt spesielt, og det var et sånt samhold, ikke bare blant de som sto på scenen, men de som satt i salen også. For det hadde vært en hendelse her noen dager før, hvor en liten jente som het Farida, hun hadde blitt hentet midt på natten, og det traff meg veldig i hjertet. Så da jeg ble spurt om å komme igjen i år, så sa jeg selvfølgelig skal jeg være med tilbake igjen. Det høres ut, det rørende faktisk. Hva synes du om de som har vært på scenen fram til nå da? Jeg synes det kjempebra. Det veldig mange tøffe unge mennesker som går opp og leverer så godt de kan. Noen har åpenbart holdt på veldig, veldig lenge og er nærmest som profesjonelle å regne, mens andre er kunstnere in spe. Det masse talent, det kjempegøy å se på. Ja. Da tror jeg det egentlig ikke så mye mer å spørre om, men det jo helt supert at vi har dansken her på Dokka. Det ja, det dritfett. High five for Dokka. Yeah. Dokka. Nei. Ja. Dansken jo kjent for sine humoristiske sanser, så da hei til dansken og ha det bra. Snakkes.